du er raskere. Du vet at du er raskere. Å, fy faen. Ja, da, han kjører, han kjører. Her ser man TV3 kommode, sikkert. Bra, Isak! Bra løst! Theo, den må sette. Bra, Theo! Bra, Ole. Gå gjennom! Å, kom igjen, Theo. Nei! Det er smart. Ja! Bøtter da! Åh! Ole, det er bra, det. Nå må vi ha returløpet. Han bommer. Veldig bra skudd. Bra! Nei! Nå går det ikke an å zone nå. Nå er det pause. Nei, du venter på meg, Smått. Yeah!